Freestyle disco jazz er en dansestil blandet av turn og litt rytmisk gymnastikk. Det er kjennetegnet som en veldig eksplosiv dans, med mye energi og rytme og fart. Jeg er veldig glad i freestyle, fordi at det er en litt sånn spesiell dansestil som man kanskje ikke ser så ofte. Og mange tror nok at freestyle er en stil hvor man improviserer når man er på gulvet. Men det gjør man faktisk ikke, man har en dans. Og det går ut på at vi har et stort dansegulv, og så har man dommere på gulvet, og så skal man danse i en sånn sirkel rundt gulvet da. Freestyle består av to kategorier, som er freestyle og slow. Freestyle er den mer eksplosive, raske dansen, men slow er mer sånn, ja, den er litt saktere, men med samme trim, bare at det ikke går like fort. Sminken er ganske valgfri. Hver klubb liker å gjøre sin egne litt sånn trekk. Og så sminken prøver man da å tilpasse til kostymet, sånn at det skjer gjerne like mye i fjeset som det skjer over armene og kroppen. Draktene våre blir veldig inspirert av draktene i England, og så vi føler litt det de gjør der. Og de er veldig eksplosive, det skjer veldig mye, mange steiner, masse fjær, kanskje gjerne noe diamanter og masse sånn forskjellige frynser. Jeg føler det går veldig sammen med hvordan freestyle er som dansestil, fordi at freestyle er veldig eksplosivt, og så draktene er veldig eksplosive, og så går det veldig fint sammen. And I see us walking hand in hand, living all the plans we've made. And we know there ain't no looking back. It might be hard, but we know love. We'll make it up for us. Vi har ganske bra forhold med trenerne våre. Vi er ganske åpne med dem og snakker vanlig med hverandre. Sånn at vi vet at de er der når vi trenger dem. Som ofte så er de der, sminker oss, og fikser hår og hjelper oss å ta på nummer og heier på oss når vi står og danser. Ja. Og det er fortsatt ganske viktig å ha en trener som vi liksom kan stole på, og det har vi heldigvis. Når jeg danser, så føler jeg ganske mye glede og spenning, og jeg får veldig mye adrenalin, både på treninger og på konkurranser. Rett før jeg går ut på gulvet, så står jeg ganske mye i mitt eget hode, og tenker over hva er det jeg har fått tilbakemeldinger, hva er det med å huske på, hva var det siste jeg jobbet med. Man går ut på gulvet, da står man klar og masse adrenalin, og så begynner man bare å kjøre på. Man føler seg in the moment, liksom.